Hun skal fortelle barndommen sin. Og jeg har bare hørt bitte litt av det. Ikke mye, så jeg er veldig spent. Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. You can say whatever, baby, I don't care. Hei, mine blå venner! Ja, jeg filmer på valget før noen spør om det til meg på Snapchat eller kommentarfeltet. Ja, jeg filmer på badet. Hvorfor? Fordi her er det mye bedre lys. Det kommer lys utifra. Det er veldig bra lys inn her. Studielyset mitt kom ikke i stedet for. De sluttet å selge det, så jeg måtte få tilbake pengene mine. Så jeg fikk det aldri. Og lyset på rommet mitt har gått. De jeg brukte, så jeg kan ikke filme så. Bør filme det minst mulig til jeg fiksa. Men her kommer en liten oppdatering om YouTube-kanalen min. Så jeg nærmer å så på kanalen min her om dagen, og hva folk liker. Jeg ser at folk liksom går vekk fra blogging og alt annet jeg driver med, men mental helse. Jeg ser folk som ser på hele tiden. Det er ganske bra serietall. Så da har jeg tenkt å ha mer fokus på mental helse fremover. Det blir vlogging, det blir... Det har fått noe til å være med på challenge, så blir det. Kanskje jeg får med en søster med en gang. Og så blir det litt av andre ting enn mental helse også. Men hovedfokuset er mental helse. For mental helse og vlogging, det er de to tingene jeg digger å gjøre. Og beklager at jeg ikke kan stå rolig. Jeg klarer aldri det. Nå driver jeg å skrive to forskjellige manuser, eller mange forskjellige manuser for skuespill. Den ene handler om, litt sånn der, helt vanlig sånn der, snakk om depresjon og angst, men jeg prøver å lage en scene. Jeg vet ikke hva jeg skal forklare, jeg får ikke vite mer, men sånn at nå, og andre er en person, og tankene til denne personen. Det er jeg veldig spent på, for det var en... Anne var det vel, tror jeg. Hun kommenterte når jeg la et video av Robin. Og hun skrev til meg også. Men i alle fall så ga hun meg forslag om personen og tankene. Med veken sin. Så det kommer noen skuespillere etter hvert. Jeg har én skuespiller på lager. Og det er naboen min, Therese. Og så kommer flere videoer. Blant annet Therese, naboen min, skal fortelle om barndommen sin. Jeg har kjent henne i siden hun gikk i 9. klasse. Det er vel 3-4 år siden, eller vi har kjent henne 3-4 år. Hun er naboen, Så jeg har ikke hørt halvparten av historien hennes en gang, og jeg ser henne nesten hver helg. Jeg var med henne nesten hver dag på skolen. Hun er bestevenninna til søsteren min, og jeg kan fortsette, men det skjønner ikke jeg. Hun skal fortelle barndommen sin, og jeg har bare hørt bitte litt av det. Ikke mye. Så jeg er veldig spent hvordan det skal gå. Så vi driver med å planlegge hvor vi skal møtes, når vi skal møtes og sånne ting. Så gleder jeg masse. Det kommer veldig mye prosjekter om mental helse. Robin, jeg venter på en video for Robin. Jeg skal filme en video om Kristina. Hun handler jo bak scenen. Det får vite mer om henne snart. Nå skal jeg prøve å få noen andre videoer. Jeg vet ikke helt hva. Men gi meg forslag. Vil du høre... Jeg tror jeg skal snakke om noen temaer. Har noen forslag til temaer. Kommenter det, eller skriv det på e-posten som står ved business-greia. Har du forslag hva jeg skal filme, hva jeg skal gjøre, hva jeg skal snakke om? Alt egentlig, så gjerne kom med det. Ikke bare med Therese, helst med Therese, men ikke bare med Therese. Alt annet så, jeg lager ikke slim, for jeg er ikke 14 år. Jeg er ikke den der kanalen som driver sånn der som 12, 13, 14-åringer gjør. Jeg vet at mange ungdommer gjør sånt, men jeg vil ikke gjøre det. Til sommeren så skal jeg filme Tallinn-tur. Jeg skal til Tallinn torsdag og søndag med mamma og bestemor. Det blir sikkert sånn en jentekveld. Jeg har gitt forslag på e-posten min, på Snapchat, på Facebook hvis du vet hva jeg heter der. Det er bare hvis du vet hva jeg heter der. Instagram, på alle sosiale medier. Så snakker vi senere. Ha det! But the truth is I am stuck. Am I right? Lightning struck.